God ettermiddag, og velkommen til denne videoen om hovedmålet i trafikkopplæringen. Dagen den her, det nå det gjelder. Å kjøre bra og få godt resultat. Skal man ta seg sammen for å imponere? Eller kjøre normalt, hvordan får man sertifikat? Men det en ting som mangler, som kanskje uteblir et sted. Det hvordan det hersens hovedmål formulert og skrevet ned. En må ha dine kunnskaper, ferdigheter, en selvinsikt og risikoforståelse. Kjøretøy på en måte som trafikksikker med god samhandling og fører til god trafikk av ikke og helse, hensyn, miljø og behovene rundt. Det tåler gjeldende regelverk, det hovedmålets meste verk. Kjører det slik, så får du føre på. Satt meg fastrett ved en vei, og da kom en diger militærkolonne og måtte stoppe opp for meg.